I denne videoen skal vi lære å løse ikke-lineære ligningssett. Men før vi løser dette ved regning, så skal vi se hvordan dette ser ut grafisk. Utgangspunktet vårt er disse to ligningene. Og la oss se på ligning nummer 1. Dette er en rette linje som vi kan tegne opp i et koordinatsystem. Så denne tilsvarer den grønne linjen som dere ser på tegningen. Ligning nummer 2. Her har vi et andregradsuttrykk, og hvis vi tegner opp det i et koordinatsystem, så får vi denne blå linjen. Og som dere ser, så er ikke dette en rette linje, og det er også derfor vi gjerne kaller dette for et ikke-lineært ligningssett. Som sagt, så kan vi løse dette grafisk, og løsningene finner vi der hvor linjene skjærer hverandre. Og det er her og her. Dersom vi skal skrive opp løsningen her, så vil det se sånn ut. Løsning. Så vi har det første punktet vårt. Her er x lik minus 2, og y er lik minus 7. Eller så har vi det andre punktet vårt, og der er x lik 2, og y er lik 1. Da skal vi gjøre dette ved hjelp av regning, og så skal vi se om vi da finner det samme svaret. Hvor skal vi starte? Det som jeg ser etter, det er om x og y for eksempel står alene, uten noe tall foran, uten å være opphøyd i andre. Og nå er vi jo heldige, for vi har y som står ganske alene i både ligning nummer 1 og 2. Og det er samme hvor vi starter. Jeg velger å starte med ligning nummer 1. Så da skriver jeg den opp her nede. 3 er lik 2x minus y. Nå ønsker jeg å få y alene for seg selv på en side og resten på den andre. Så da flytter jeg y over, og da skifter y fortegn. 2x blir stående, og 3 flytter jeg over, og da får jeg minus 3. Da går jeg videre til ligning nummer 2. Og så skriver jeg den opp igjen, akkurat sånn som man står her. X i andre minus 2x pluss y er lik 1. Nå vil jeg sette inn det jeg fant i ligning 1 inn i ligning 2. Det vil si at jeg vil bytte ut y med 2x minus 3. Da får jeg x i andre minus 2x pluss 2x minus 3, 2x minus 3 er lik 1. Da kan vi regne videre her. Det som vi ser er at minus 2x pluss 2x, det forsvinner. Og vi står igjen med x i andre minus 3. Er lik 1. Da kan vi flytte minus 3 over, og vi får x i andre er lik 1 pluss 3. Vi får x i andre er lik 4. Og så tar vi kvadratroten på begge sider, og da får vi at x er lik pluss minus kvadratroten av 4, som igjen er lik pluss minus 2. Her har vi fått to løsninger for x. X er lik minus 2, eller x er lik 2. Nå skal vi sette dette tilbake inn i ligning nummer 1. Siden vi har fått to verdier for x, så må vi regne ut to verdier for y. Så vi starter med x lik minus 2. Det gir at y er lik. Nå må vi gå opp her igjen. Y er lik 2x minus 3. 2x minus 3. Som igjen er lik, når vi setter inn x lik minus 2 her, 2 ganger minus 2 minus 3 er lik 2 ganger minus 2, det er minus 4, minus 3 det er minus 7, og så har vi x lik 2, som gir y er lik 2x minus 3, som igjen er lik 2 ganger, nå er x'en vår lik 2, så det er 2 vi må sette inn her. 2 minus 3 er lik. 2 ganger 2 er 4, minus 3 er 1. Og da kan vi se at det svaret som vi har fått ved å regne ut, er det samme som vi har fått når vi løste det grafisk.
X er lik minus 2, Y er lik minus 7. Det var det første svaret som vi fikk her. Og X lik 2 og Y lik 1, det var det andre svaret som vi fikk her. Så her kan dere sette 2 streker under svaret. Eventuelt så går det an å skrive løsningen på en annen måte. Løsning X er lik minus 2 og Y er lik minus 7. Eller X er lik 2 og Y er lik 1. Her ser dere at vi har brukt et lite tegn her, en liten V på hodet, og den leser vi som og. Og så husker vi fra tidligere at denne V-en som står denne veien, den leser vi som eller. Så kan dere velge selv hvilken av disse måtene dere ønsker å skrive svaret på.